Det bærende prinsippet i forurensningsloven forurenser betaler. Staten var eier av gruvedriften på Søve i Telemark, som etterlot seg en mengde radioaktivt slagg, men har til nå ikke ville ta ansvar for å rydde opp. Mener statsråden at forurenser betaler skal være det bærende prinsipp også når staten selv part? Statsråd Trond Giske, vær så god. President, ja. Da har jeg lyst til å følge opp... Presidenten vil gi ordet til representanten Røe Isaksen, vær så god. Da har jeg lyst til å følge opp og spørre statsråden, hvorfor det da sånn at staten til nå ikke har tatt det økonomiske ansvaret som ligger med opprydningen etter statens gruvedrift på Søve? Og jeg har lyst til å spørre statsråden også konkret om, hvis man går til Per Strand som avdelingsdirektør i Statens strålevern. Han sier at som et generelt prinsipp, sitat, de som har ansvaret når en bedrift har forurenset jo først og fremst bedriften selv. Så det jo prisverdig at statsråden svarer kort og konsist ja på spørsmålet om han godtar prinsippet om forurenser betaler også når staten selv part. Men oppfølgingsspørsmålet håper jeg statsråden bruker litt mer tid på. Og det jo hvilke konsekvenser får det? Og betyr det håper jeg, og det var en gledelig dag for velgerne i Telemark, at staten nå sier at de vil ta det fulle økonomiske ansvaret for oppryddingen etter statens egen gruvedrift? Statsråd Giske. President, det var et forbilledlig konkret spørsmål. Det var derfor det var greit også å gi et konkret svar. Og prinsippet om forurenser betaler som representanten påpeker, et svært viktig miljørettslig prinsipp som kommer til uttrykk i regelverket på miljøfeltet. Og formålet med prinsippet jo at man skal ta ansvar for de forurensninger man har skapt, men kanskje også like mye at man forhindrer og forebygger miljøskade, for man vet at man selv får regninger. Dette et av flere sentrale prinsipp i regjeringens miljøpolitikk, og skal selvsagt også følges opp når staten part. Nå det slik at denne saken som representanten tar opp brakt for rettsapparatet ved at staten stevnet. Derfor så finner jeg det vanskelig å gå langt inn i sakens elementer når den faktisk ligger til rettslig behandling, men jeg opptatt av at vi finner en minnelig løsning med Telemark fylkeskommune, og håper at denne saken kan løses utenfor rettsapparatet. Torbjørn Isaksen, vær så god. President, jeg veldig glad for at statsråden erkjenner at dette en politisk sak, først og fremst. Jeg vil minne om at det et enstemmig fylkesting i Telemark, inkludert Arbeiderpartiet og SV og Senterpartiet, som har sagt at for Telemark fylke så kan man ikke godta at staten bare tilbyr seg å ta halvparten av regningen, når staten har tjent alle pengene på gruvedriften, og når staten også har eid gruven som har drevet der. Så spørsmålet mitt vil være, siden statsråden anerkjenner at dette først og fremst en politisk sak. Punkt 1, vil statsråden da sørge for at staten tar det fulle økonomiske ansvaret? Det en politisk beslutning som man ikke trenger rettsvesenets hjelp til å ta. Og punkt 2, mener statsråden det var feil at staten ikke tidligere har tatt det fulle økonomiske ansvaret som følger av forurenser betalerprinsippet, og på den måten hindret at saken endte opp i rettsvesenet? Statsråd Giske. President, det helt riktig at det så langt har vært uenighet mellom partene om ansvaret i saken. Og før min tid som næringsminister så har fylkeskommunen fått et tilbud om hvordan dette kunne gjøres. Det jo sånn at dette var en gruve som skiftet eier for 40 år siden. Slik at dette ligger jo langt tilbake i tid, men jeg vil bare si det at jeg håper på tross av stevninga at vi likevel finner en framforhandlet løsning, og vi vil strekke oss langt for å bidra til det.